Reis deg i stråleglans, for nå kommer ditt lys. Herrens herlighet går opp over deg. Se, mørket dekker jorden, og det er stummende mørkt over folkene. Men over deg stråler Herren frem. Hans herlighet åpenbares over deg. Mot ditt lys skal folkeslag vandre, og konger skal gå mot din solrenningsglans. Hørte ikke? Godt nyttår! Det er så strålende. Vi har lest fra Skriften. Nå skal vi lese fra Cappelens ordbok. Det er så mye engelsk for tida, så jeg må ha med meg ordboka fra engelsk til norsk. Glorify. Ifølge Cappelen betyr det forherlige, lovprise, glorifisere, forskjønne, kaste glans over. Glorious, vet du hva det betyr? Glimrende, ifølge Cappelen. Praktfull, strålende, berømmelig, ærefull, herlig, vidunderlig. Deilig. Glory. Berømmelse. Ære. Glans. Prakt. Salighet. Himmelsk. Altså, jeg synes det er så nydelig å lese fra ordboka. Jeg sitter hjemme og gjort så mye lekser og tenkt, å, det er så nydelig. Hør her da. Salighet. Himmelsk herlighet. Lovprisning, fryd, glede seg over, og være stolt.
stolt av. Yes, det blir en fantastisk flott kveld. Og når Jesus hadde renset tempelet i Jerusalem, da kom barna i helligdommen. For da blir alle voksne barn, og barna kjenner seg hjemme. Og vi starter med et skikkelig svært barnekor fra mange menigheter under ledelse av Føbe Edvardsen. Vær så god til barna! Mer enn noe.